I dag er det 21. januar, på soldagen, så får vi besøk av Hege og Kjell, som har Daya-mor, som de har kallet før, men det er jo Daya og type Haugen, søstra til og Gulli, blant annet. Fra Adele og Iron Kulle. Mamsen er og snuser masse på. Ja, Vajana. Vet du, alle nå kaller hun Vajana for slangen, for hun er så sleike så masse, suser så masse. Men hun er bare en god jente. Det søster jeg til hun Vicky. I morgen når de reiser, skal hun ha Vicky med seg på foravtale. Så hun var Zendaya for en store søster, som er jo samme far. Hei, Kjell. Hvor er du film? Nå blir du film. Og... ja, vi staser der. Hun blir sikkert like å ligge i fanget der, for hun og Ingrid, de var på Karlstad, Tjelsnes, de har jo også hatt henne litt. Og hun hoppet jo opp i fanget til Andreas også, hun likte seg godt der. Så hun ikke redde noe om andre, hun. Jeg tror du forstår at du skal være med.